Og så på mandags morgen så kommer kommunikasjonssjefen i samferdselsdepartementet og leser her. Du synes dette var bare dritkult. Og den ene etter den andre som ser det, synes bare dette er kjempemoro. At dere liksom virkelig har lagt ned så mye ressurser å prøve å få tak i. Så liksom, hva er dette her for noe? Men, så tenkte jeg, hvorfor jeg bare tar det på bordet? Jeg får bare stille opp og komme i studio. Men ga kommunikasjonssjefen tommel opp for at dette her kan du dra på? Det er jo ikke sånn de egentlig liker at vi stiller opp på. Men nei, jeg synes dette var kult, så jeg sa til ham en gang på mandag at jeg har allerede lovet meg ditt. Men tenk på alle du kommer til å glede. Det er sant. Men hva synes du jeg skal gjøre først? Ja, det kan jo være en idé å sjekke partiprogrammet da. Hva er det vi lovte igjen? Haha, godt spørsmål. Noe med avgifte vei og sånn, var det ikke det? Ja, noe sånt, ja. Det er liksom sånn der... Jeg liker ikke at du blir slått ut, da. Det er litt kjedelig. Ja. Og hele tiden blir slått ut, liksom. For det er jo liksom, hvertfall hvis du blir den første som blir kastet ut. Ja. Så det er jo ikke så mange igjen, da. Big Brother har jo vært liksom, og der har du fått lov å være hele tiden. Det er jo en kjempefest. Ja, men du blir jo stemt ut der også, blir du ikke det, i Big Brother? Jeg er ikke sikker. Nei, jeg husker ikke, det er så lenge siden. Men der er det hvertfall sånn, hvis du er en bra fyr, så blir du jo værens lenge. Men det kan ikke stå at jeg kunne tenke meg å være med Big Brother. Han vil ikke være med. Siv Jensen, han vil ikke være med i Big Brother. Ikke være med. Ja, nå fikk vi noen figurer i dag. Takk skal du ha. Jeg merkte hvordan vi slukket den branden der. Du bare, nå ser jeg at Ketil Solvik Olsen ringer på telefonen din her. Er det noe du må ta, eller? Jeg burde jo egentlig gjort det. Han som er sjefen min, kan en av sitter og høre på. Men PC, som du hører, min gode venn, så det, du virker, det, du møter litt skepsis på planene dine. Ja. Men du klarer deg, du. Ja, nei. Jeg står på, vet du. Jeg er glad i rulle på, vet du. Det er så bra.